Under press. Får den til Nelson. Kleggen, som han ble kalt her på Gjøvik, kommer seg ned. Kan du få slått inn da? Det gjør det. Men, og der, det en god sjanse det for vertene. Justad som satte inn 1-0 til Gjøviklin på et vakkert frispark. Her kommer Gjøviklin igjen. Nelson, fin passning ut for klarert. Nei, der har vi Nelson. Fanger opp den. Holder trykket oppe nå Gjøviklin. Fotrapp. Strålende inngripen. Her skal det være frispark til Mene selv om Bua har gjort bedre. Skal vi få med oss den? Få muligheten fra 20 meters hold med venstre slegga. En liten meter til side for Gjøvik. Dårlig mottak av Friday, og Gjøviklund kan komme i duellene der Friday. Godt løst av Nelson. Godt brutt av Nelson. Kan du skyte igjen da? Prøver venstreslegga igjen, men får ikke noe ordentlig dreis på. Heiberg som bryter et dårlig utspill. Og Rockley Kajs. Nelson mot Lekai så ut til å være i offside-posisjon. Han finner medspiller Arne Ravndal som setter inn 1-1 for Gjøvik-Lyn. Nelson som finner Rocky Lekai som ser at han har med seg Arne Ravndal på bakre. Og et nydelig innlegg, og han sender ballen via stolpen. Vinner den til slutt foran Jack. Det halvfarlig. Da blir gangen her på Gjøvik stadion. Bakrom mot Skogli. Hva kan du få til her da? Ravndal. Meget god inn. Sine 16 meter, men Olsen får unna i første gang, men Godse får tilbake ballen. Da kan Gjøvik-Lyn komme på en overgang. Nelson er kjapp, men det er kjapt. Her kommer Nelson. Gulliksen lurer unna han. Nelson kan vri. Gjøviklund bryter. Nelson setter på turbo. Herman Stenger henger på. Den kommer nå, er i offside. Skogli vinner den og blir også dratt med fordel, sier dommer. Skogli, hva kan du gjøre her da? Og der sitter han for Gjøviklund! 3-2 til Gjøviklund! Med ett minutt igjen av andre ekstraomgang. 3-2! Til Gjøvik-Lyn!